Marilyn Monroe, ikon av Kjersti Skien Boken er et portrett av en helt vanlig amerikansk jente som ble en legende. Hun var en av de mest populære filmstjernene på 1950- og tidlig 1960-tallet, og regnes i dag som en av de mest betydningsfulle kulturpersonlighetene i sin tid. Hun er et sexymbehol. Kultur og dag dag, i dag, snart 50 år etter sin brød. Dette er historien om når Maje-Anne baker, bedre kjent som Marilyn Monrajo. For å lese mer om boken, klikk linken under.